Ja, men da er klokka blitt 7, og vi er noen 4-5 stykker samlet her i stua på Eskedal. Og vi skal streame dette møtet, sånn som vi har gjort de siste søndagene. Og vi har bedt til Gud, og vi forventer at Herren skal gi oss en underbar stund sammen. Velkommen til alle dere som sitter nå og venter på møtet skal begynne, og som har vært med i bønn for møtet. Velkommen til alle Nardus-venner og alle andre venner rundt omkring fra forskjellige menigheter, som jeg vet lytter til. I kveld har vi også fått besøk av Yngve fra Vennesla, som skal synge en sang for oss til å begynne med. Og han synger den gamle, gode, kjente vekkelsesangen, Farvel, du beredes rede, du ser meg aldri mer. Amen. Vær så god, Yngve. Yeah.
Ja, det er en underbar sang. Den har vi sunget i mange vekkelsesmøter. Vi skal synge en fellessang, og da håper jeg du som sitter der hjemme kan være med å synge en gammel kjent sang. Rundt omkring Jerusalem er det store bjerget. Så kan du være med å synge og fortrøste deg på det, at rundt omkring sitt folk på jord, Herren står som berget. Frykt og gøy, stol på meg, jeg vil deg bevare. Det er ord som har kanskje en spesiell sterk betydning for oss som lever i denne koronatiden, hvor mange, mange mennesker dør tusenvis hver eneste dag på grunn av bare denne ene sykdommen, og forutom alle de andre. Så takker vi Gud for at hans bevarende makt hviler vårt liv. Yngve, kanskje du leder i den salen? Under dominerande sanen, här är det stora berget, runt omkring sitt folk på jord, Herren står som berget.
Ja, men da skal vi dele en beretning fra Bibelen. Og vi finner den i alle evangeliene, men vi skal hente den fra Lukas evangeliet. I det 19. kapittel leser vi sammen fra det 37. verset. Men da Jesus allerede var nær ved nedgangen fra Oljeberget, begynte hele disippelflokken glad å love Gud med høy røst for alle de kraftige gjerninger de hadde sett. Og de sa, velsignet være kongen som kommer i Herrens navn, fred i himmelen og ære i det høyeste. Og noen av fariserene blant mengden sa til ham, Mester, i rette sett enn din disipler. Men han svarte og sa til dem, om disse tider skal stenene rope. Og da han kom nær og så byen, gråt han over den og sa, visste du om en først på denne din dag, hva som tjener til din fred, men nu er det skjult for dine øyne. For de dager skal komme over deg, da dine fiender skal kaste en vold opp om deg, og kringsette deg og trenge deg fra alle kanter, og slå deg til jorden og dine barn i deg, og ikke levne sten på sten i deg, fordi du ikke kjente din besøkelsestid. Amen. I dag så er det jo søndagen før påske, og etter kristen tradisjon, og også etter det vi leser Bibelen, ikke akkurat om søndag, men disse dagene før påske, så hendte det noe spesielle ting, mens Jesus var på veien ifra Betania, Betfage, og inn til Jerusalem. Og det gjør at de kaller denne dagen for Palmesøndag. For mange, de var så begeistret når de var med i dette opptoget, at de rev ned palmegrenen, kutta løs fra palmetrærne, og de brette sine klær ut som et vegg-til-vegg-teppe nedover veien, og offra dem gladelig til Jesus der han dro frem med sitt følge. Så det var en dag full av begivenheter, som det var det vanlige egentlig på de 1260 dagene som Jesus virka, som i sin ypperste tjeneste. Hver eneste dag var forskjellig fra de andre. Aldri helbredet han på samme vis fra den ene dagen til den andre. Gikk aldri noen rutin i det. Det ble aldri noen ritual og tradisjoner i det. Men en dag helbredet han en blind ved å spytte på jorda og kline en deig av spytt og søle. Andre ganger stakk han fingrene i øynene og talte til den blinde ånd og så videre. Det skjedde på så veldig mange forskjellige måter. Jesus, han var en interessant forkynner. Vi gikk aldri der til møte og tenkte, nå er akkurat det samme som skjer som det skjedde i går. Men der står der de kom, så sier de at de var slått av forundring. De fikk hakeslipp fordi at de så denne mannen når han opererte på den måten han gjorde. Og her på denne palmesøndag så begynner det med at han sendte to av sine disipler av sted opp der for å løse en fåle. Han sier til dem, for han hadde i ånden sett denne fålen, så sier han, når dere kommer opp der så skal dere bare løse fålen, og skulle tilfeldig eieren eller noen andre dukke opp og spør hvorfor i all verden løser dere fålen, så skal dere bare si, mesteren har bruk for den, og da skal de straks gi tillatelse til at dere tar den. Så denne fålen, han fikk en veldig viktig oppgave den dagen. Han hadde jo aldri tenkt på noe sånt, hvis den fålen tenker i det hele tatt. Han visste ingenting, at jeg skal bli brukt av Jesus. Og min oppgave, den er rett og slett bare å løfte opp Jesus, så folket kan se ham. Løfte opp kongen, være en trone som kongen kan sitte på, en kongetrone. Hvem skulle tenke det når du våkna om morgenen i stallen, at jeg skal i dag være en kongetrone for kongenes konge? Og så er det at når han løfter denne kongen opp, så er det at de begynner å prise ham, og de ropte tydelig, velsignet er kongen som kommer i Jehovas navn. Og det åpner for de andre til å kunne prise Jesus. Og Bibelen sier at Gud, han troner. Han reiser en trone på sitt folks lovsanger. Ja. Så vil du reise en trone for Herren Jesus her i kveld, i ditt hjem der hvor du er, så lovpris Herren og si takk og lov og pris seg Gud, for sånn Herren er. Fålen, han hadde jo selvsagt ingen teologisk utdannelse.
Han kom ikke fra noen bibelskole, han kom rett ifra stallen. Han hadde ikke vært på noen dressurskole, men i det øyeblikk Jesus satt seg på ham, så var han fullt ferdig dressert. Og det er sånn tjenere Herren vil ha, sånn som han selv tar hånd om dressuren ifra begynnelsen, som ikke er dressert av andre mennesker til å gå i takt med dem, men som går i den takten som han som er kongenes konge har. Det var sånn denne forholden opplevde. Og på den samme palmesøndagen så skjedde andre ting. Det var at Jesus, vi leser her, at jeg gikk inn i tempelet. Der fant han at de hadde gjort tempelet om til en handelsbod, en røverhule. Og han driver med svepe, han laver en svepe, og så driver han ut pengevekslerne, alle disse som hadde gjort tempelet til en forretningsarena for sin religiøse businessvirksomhet. Han driver dem ut sammen med duekremmer og pengevekslere, velter bordene, og det ble en veldig stor hei. Folk lurte nok på, hva i verden er det slags predikant som er kommet i vår kirke i dag? Men sånn var altså Jesus. Han gjorde det som ingen andre gjorde, og han gjorde det med en myndighet, så ingen torde løfte en lillefinger og stanse ham. Fariseerne, de så på dette her, og de tenkte, her må jo noen gripe inn. Men ingen grep inn. Men der står fariseerne, de så på hverandre, så sa de til hverandre, dere ser at vi utretter ingenting. Hele folket løper etter ham. Han var den type predikant som folket ønsket. En som tok et oppgjør med frafallskreftene som på den dagen og på den tiden hadde inntatt tempelet. Slik var Jesus. Ja. Så er det at i den samme palmesøndag, så forbanner han et fikentre. Og det er jo ikke vanlig at predikanter går til å forbanne frukttre, men det er jo også Jesus her. Han forbannet et fikentre, og så sa han til dette fikentre, i det det ramlet sammen og visnet fra roten av, så sier han, aldri i evighet. Aldri i evighet skal det mer vokse frukt på deg. Og straks, står det, visnet fikentre fra roten av. Det er sannelig noe å tenke på for alle de predikantene som forteller at Israel er fikentre. Her forbanner Jesus fikentre og sier, aldri i evighet skal noen ete frukt av deg. Og Jesus sa også til dette folket, riket skal tas fra dere og gis til et folk som bærer dens frukter. Nå er det at det er palmesøndag. Det er noen få kirker og menigheter som ville hatt en slik en palmesøndag, hvor Jesus raserer, tempelet, driver ut dyr og fugler og pengevekster. Og det var den eneste gangen de hadde sett disse finansakrobatene i menigheten ligge på kne, når de lå på kne og telt opp pengestykket, så de samlet de opp igjen i boksene sine. Det var den eneste gangen de var på kne i møte. Men her er det at de kan undre seg over hva slags predikanter er kommet. Men så er det at vi kommer til den teksten som jeg leste. For mer enn noen ting, dette var jo en gledes da. De brakk ned palmegren og bretta ut klærne sine på veien, og de priste Gud og ropte Hosianna, et av de mest, ladede følelsesord av hyldest til Jesus. Men her er det altså at vi finner at Jesus allikevel, han var smertenes mann. Han var smertenes mann. Hans ferd var blant tapere, blant skyldbetinget mennesker, blant menneskenes forkomne besatte og syge. Vi finner Jesus i det korteste, men kanskje samtidig det lengste bibelvers som vi finner i Johannes 11:35. Da finner vi Jesus ved Lazarus grav, og da står det et vers på bare to ord, Jesus gråt. Og der er det Martha like tidligere. Det ser ikke ut som Martha fikk noe veldig mye svar av Jesus på alle sine funderinger. Men Jesus gråt i hvert fall. Men Martha sier til Jesus, Herre, hadde du vært her, så var min bror ikke død. Og så er det vi i dette, hadde du vært her, så øyner vi alle historiens, den store verdens problemer. Jesus, hadde du vært her? Hadde du grepet inn? Hadde du kommet? Så hadde vi ikke hatt disse krigene, verdenskrigene, disse katastrofene. Herre, hadde du vært her? Men det er ikke bare den store verdens problemer, synes vi ser i dag, men det gjelder din familie der du sitter, du som sitter og lytter til. Hadde du vært der, kunne du sagt det, så hadde ikke alle disse ting skjedd. Men så kom Jesus, og han kommer også til deg her i dag. Derfor så leser vi jo disse versene som jeg tok med, at Jesus så utover Jerusalem, så utover byen, og så sa Jerusalem, hadde du bare, men først på denne din dag, fattet noe av det som jeg har forkynt. Hadde du bare fattet hva som tjener til din fred? Men nå er det skjult for dine øyne.
Så Jesu, jeg ser i mitt profetiske blikk Cæsars herre komme under ledelse av Vespasian og de andre herrførende, og kringsette byen og legge opp en vold og innta byen, og hele byen skal ødelegges og se ut som et Hiroshima på den tiden. Han sier alt dette skjer fordi du ikke kjente din besøkelsestid. Det er også palmesøndags budskap som blir ropes ut i kirkene på denne palmesøndag, om det er enda noen som taler da, på denne dagen, at fordi du ikke kjente din besøkelsestid. For ifølge Ezekiel kapittel 34 så kom Jesus og besøkte sin forgjord. Han kom, han var Jehova som kom. Ezekiel sier det, at Jehova selv skal komme. Og nå kommer han, og så ser han til denne utsulta, utnytta, frafallende, magre, snauklipte, syke jorden av sønderbrutte og utarma sjeler. Han ser på dem. Han sier de er som en får som ikke har hørt det. Der står Jesus, han så ut av dem. Sånn som Ezekiel 34 hadde sagt, at Jehova skulle komme og se til sin jord. Så sier han, jeg skal gjøre noe for denne stakkars flokken av mine får, som ingen bryr seg om, som de religiøse overser. Jeg skal gjøre noe for dem. Og der står at da Jesus så dem, så ynkes han sårt over dem. For de var som ille medfarne får uten hyrde. Så det er denne Jesus vi møter her i Bibelen, det er denne møter vi Jesus møter, som vi møter her i kveld. Han som er toldere og synderes venn. Han som gikk inn til toldere og syndere og åt og drakk sammen med dem. Tenk at de sa det, han er toldere og synderes venn. Det sa de som et skjellsord. Men kan du tenke deg så vakker en beskrivelse av Jesus? Han er toldere og synderes venn. Denne mann tar imot toldere og syndere, sa de. Det var uhørt for dem, for de gjorde jo ikke de. De tok jo bare imot sine flotte predikantkollegaer i sine side prestekjoler og med alle sine bønnedusker. Det var de som de tok seg. Men han tok seg av de som presten og levitten var gikk forbi. Sånn som han falt på en røvere på Jeriko-veien. Og iblant Jesu disipler så finner du tidligere åndsbesatte gærninger som faktisk bodde på kirkegården. En av dem bodde der og gikk omkring som et levende like, med lenker og bånd rundt armer og bein, men ingenting kunne styre denne mannen. Han var inntatt av 6000 demoner. Jesu menighet og følge bestod av horer, synderinner, prostituerte, alt dette her, toldere, landsvikere og alle mulige andre mennesker, spedalske som har blitt renset. Det var noe av de som følte Jesus under vandringen. Jeg er glad for å tilhøre den menigheten. Ja. Ville du ha vært i den flokken der? Ville du ha vært en av dem? Kan du ha sunget denne koren som vi synger? En av dem. Jeg er en av dem. En av dem. Eller må du bare være i sånn businessmen? Neida. Men allikevel om Jesus var smertens mann, omgav seg med smertens mennesker, så var han allikevel i dyp av sin sjel, så var han med seg en ekte glede. Ja. Han var på en måte sånn som den sønnen som Rakel fødte, da hun døde der. De sa han skal hete Benjamin, som betyr lykkens sønn, men hun sa han skal hete Benoni, som betyr smertens sønn. Sånn var Jesus, han hadde i grunn av begge titlene. Han var lykkens sønn, Benjamin, og han var Benoni, som er smertens sønn. Han ikke vil si det hebreer ved en, altså, at denne Jesus som vi er samlet om her i kveld, der står han var salvet med gledens olje fremfor sine medbrødre. Ja. Han var selv en oppfyllelse av det ordet. Du vet, han er ordet. Og er du ordet, så må du leve ordet. Ja. Du kan ikke være ordet teoretisk og ikke praksis. Så når ordet sier «gled deg med de glade», så kunne han gjøre det. Når Bibelen sier «gråt med de gråtende», så kunne han gjøre det. Når han møtte disse menneskene i all slags nød, så gråt han med dem. Men når undret skjedde, og Lazarus kommer ut av graven, så gråter han ikke mer. Da gleder han seg sammen med Martha og Maria, og de som hadde savnet Lazarus. Sånn er det at da han vekte opp Jairus datter, 12 år gammel jenteunge. Hvilken glede det måtte ha vært for Jesus å levere en 12 år gammel jente tilbake til sine foreldre. Jeg tror jeg hørte på nyheten i dag at en 12 år gammel barn var død av korona. Hvor
dyrebart det måtte være for Jesus å levere tilbake Jairus datter, 12 år gammel. Eller for eksempel enkens sønn i Nain, han så likfølger der nå like innetullet i tepper antagelig på vogna, og så går Jesus hen til like, og så sier du stopp, og han stod. Hvilken glede å kunne levere denne sønnen tilbake til mamma. Ja. Denne sønnen var jo i grunn av hennes alderstryk. Det var han som skulle underholde henne på hennes gamle. Og nå kommer han altså tilbake til henne. Hvilken glede med den blodsyke kvinnen i 12 år hadde brukt alt hun hadde på leger, spesialister, fra det ene legekontoret, fra fastlege til spesialister, og ingenting hadde gjort henne. Og nå blir hun helbredet i ett nu. Ja. Gratis. Nå hadde hun heller ingen penger. De hadde hun brukt på de andre. Men nå er hun helbredet. Er det en krombøyde kvinne som ble bare nedover, mer og mer og mer krombøyd? Inntil hun i 18 år stod nesten i vinkel, kan jeg tenke, og var fullstendig vannfør på alle mulige måter. Eller krøplingen der vi betester ham, 38 år han hadde lagt der, da Jesus kommer. Eller Maria Magdalena. Maria fra Magdala, som var inntatt av 7 dæmoner, og det var de dæmonene som bestemte hvordan hun skulle leve sitt ungdomsliv, sitt jenteliv, sitt pikeliv og sitt prostitusjonsliv. Det var de som hadde makta over henne. Det er fantastisk å lese. Eller for eksempel hvilken glede det måtte være når Jesus sier til Peter, det er godt, kom, så ser han forlade være med Peter, ta et skritt over båtribba og ut på sjøen. Hvilken glede det må ha vært. Den største gleden for de andre religiøse, det har jo noen sank, for hvis du ser på altertavlen når de maler rundt i kirkene, så er det jo alltid Peter som er sunket ned som de maler. Det har jo ingen funnet på om alle han går på vannet. Det er så ukjent for disse kirkene at noen går på vannet. Mens normalt er herre frels meg, jeg går under. Det står det igjen på altertavlen. Men her er det at, og jeg har tenkt for eksempel da de var blitt skyldige på skatten. Det ble selv Jesus og Peter, de ble jo skyldige på tempelskatt, de ble skyldige på til skattefuten som stod der. Og hvilken glede det måtte ha vært når Peter åpner denne kjeften på fisken og plukker ut en stat og plukker ut skattepengene. Tenk bare å sette ansiktet på Peter. Jeg tror Jesus måtte ha ned når han sa, nå kan du gå nå til skattefuten og se å få betalt den restskatten vår og alt dette her. Så det måtte jo være. Men her er det altså denne gledesfesten, denne palmesøndag, like før Jesu gjerning på jorda. Dette, nå begynner han å nærme seg slutten på sin gjerning. Og denne gledesfesten, den endte altså i gråte. Det var jo jeg leste, at Jesus så utover byen, så begynte han å gråte. Og vi er, uten å sammenligne oss med Jesus for øvrig, så er vi også, som hans menighet, på slutten av vårt virke. Og sannhet etter sannhet har vi fått lov til å være med gjennom disse årene og bringe frem, og det takker vi Gud for. Og vi tror også, som disse, i den første tid som vi leste om her i teksten, vi tror også at velsignet er han som kommer i Jehovas navn. Ja. Han som kommer i Herrens navn, står på hebraiske teksten selvsagt, han som kommer i Jehovas navn. Det er mange ting, det er få ting kan du nesten si, å glede seg over i vår tid, i vår koronatid også. Men en ting kan vi glede oss over, det er kongen vår. Fryd deg storlig, sier hun statter, se din konge kommer til deg. Se din konge kommer. Også i dag så rier han på et fattig kjøretøy. Han rier på et asen, og hvorfor måtte han gjøre det? For å oppfylle profetord fra Zakarias 9:9, som sa at han skal komme denne dagen på en asenfåle. Jesus gjorde det som skulle til for å oppfylle profetord. Han har også i dag valgt ut et ringefolk, ringakta folk, til å være sine adjutanter og sitt hoff. Han har ikke valgt ut noen flotte og uniformerte, men noen flotte gala-uniformer. Det er bare vanlige mennesker. Og Paulus, han karakteriserer denne menigheten som Jesus har i Korint på denne måten i det første kapitlet, første Korinterbrev, så sier han ikke mange visette og kjøde, ikke mange mektige, ikke mange høybående, men det som er dårlig i verden, det utvalgte Gud seg, det som er svagt, det som er lavt, det som er ringaktet, det som ingenting er. Du skjønner, vår ypperste prest, den høyeste presten, ypperste, han er ikke som pave Francis i Rom, som sitter på sin flotte trone, katedra. Han er ikke som de store lederne på de religiøse kirkesamfunnene, som sitter ved sine flotte
skrivebord av palisander og soler seg i glansene av sin egen fortreffelighet. Han er ikke så. Du møter ikke vår leder, vår ypperstress på den måten der. Vår konge, som er kongenes konge, han styrer ikke ifra et palass. Han styrer ikke fra en luksusbolig på noen måte. Han er i den menighet som han er en del av. Og som en del av den menigheten han har, som Paulus beskriver, så passer han best å være som en bror blant brødre. Og det er det han er. Og det er det vi har opplevd han som. Vel, så visst har vi, sånn som disiplene på Palmesøndag, trodd at her kommer kongen. Nå skal vi feire kongen. Nå skal vi innsette kongen. Nå er endelig Israel under en konge som skal fri dem fra Romerriket. Nå skal virkelig en ny æra begynne. Og så skjedde det ikke. Og sånn har også vi opplevd. Vi har i mange møter talt om Jesu hjemkomst, nesten som han skulle komme i løpet av møtet. Eller i hvert fall i løpet av kort tid. Og vi har ropt, og vi har brukt ned palmegreiene og hva det måtte være. Vi har gjort alt hva vi kunne for å understreke at nå er kongen her. Nå skal han innsettes. Og så har han altså ikke kommet allikevel. Så trodde vi at vi skulle se i dag, men så har ikke tiden for profeters oppfyllelse vært. Og sånn er det at, og så har vi møtt alle disse som Peter skriver om. Så kommer spotterne som farer frem med spotter og sier, hvor blir det av løftet om ditt gjenkomst? Hvor blir det av løftet? Vi har jeg har virket med evangeliet og preket på palmesøndag i 65 år. Visst har vært underbare palmesøndag. Men vi har også opplevd at disse underbare, nå kommer kongen, nå er kongen her. Har vi opplevd at noen dager etter så var det Golgata. Det var ikke kongen som kom, men det var Golgata som kom. Det var skuffelse, det var prøvelse. Det var en tester på vår tro. Fordi vi ikke hadde forstått profetordet fullt ut, og derfor forgrep vi begivenhetens gang. Men det kan vi i hvert fall være ganske sikre på, at Jesus kommer. Men la meg si en ting ut fra teksten som jeg leste. Ikke vent med å prise ham til han er i Jerusalem. Til du står der for Gullgata i det nye Jerusalem. Men her står, mens han var på vei til Jerusalem, så opplevde de sin røste, og så priste de han, så priste de han for det som ikke hadde skjedd, men det som skulle skje. De priste han for det profetiske ordet, som det er så her, og så priste de han, om ikke de kunne prise han, for at han var konge, så kunne de i hvert fall prise han for at han var blind. Men nå ser han. Jeg priser det for det. Han var døv, nå hører han. Han var lam. Han lå i 38 år lam. Nå er han midt i menigheten og priser Gud. Han var ditt, og han var datt, og hun var sånn og sånn. Og så priser du. La oss prise Gud og begynne å telle Guds velsignelse. Ja. Guds velsignelse over deg er ikke bare at han kommer snart for å hente deg, som en slags siste utvei. Men han kommer til deg i dag for å vise at han er under. At han er den veldige Gud. Og hele disippelflokken står der at de priste Gud. De ropte hele disippelflokken. Det var ikke en eneste stummen, og det stemmer i Esaias 35:6. Da skal den stummes tunge juble. Det var når Jesus kommer. Esaias i kapittel 35 beskriver når Messias, når Jesus kommer. Da skal den stummes tunge juble. Så er det fire typer stumhet. Det ene er de som ikke kan tale. De kan ikke tale. De er stumme. Så har du de andre som er stumme, fordi de vil ikke tale. Så har du en tredje gruppe som er stumme, fordi de ikke tør tale. Og så har du en fjerde gruppe som er stumme, fordi de ikke har noe å tale om. Så jeg vet ikke hvilken kategori du befinner deg, eller kanskje ikke noen av dem, forhåpentligvis. Men det er de som ikke kan tale, ikke vil tale, ikke tør tale, eller ikke har noe å tale om. Men når kongen her ble åpenbart, da var det ikke en som ikke torde tale, ikke en som ikke torde, ikke en som ikke kunne, en som ikke ville. Men da ville alle stå der, alle sammen, priste han. Og det er noe med når du får se kongen, når du får se Jesus i hans storhet og høyhet, da vil også din tunge løsne. Da vil også din tunge løsne. Da forsvinner menneskefrykten. Jeg tror egentlig at verdens stilleste, mest forsakte, tafatte, fesende forsamling, det er de som kalles i kirke og menigheter. De måler faktisk hvor underbart et møte er.
Hvor mektig et møte ved, det var så mektig et møte, at vi kunne ha hørt den knappen når det faller. Det altså mektigste møtene, det jo stillere, jo mektigere. Du finner liksom ikke det, hverken I Palmesøndagsmøtet som vi innom her, eller I andre vekkelsessammenhenger. For slik det I hvert fall ut I verden, I fotballkamper, I sportsturneringer, og arenaer, I festivaler, og alt dette her, og I konserter, og I barer hvor de sitter der og skåler. Det ingen stillhet at du kan høre knappen når det faller. Kunne knapt høre en bombe falle. For da folk opptatt og begeistret. De med og revet med av det som skjer. Og sånn skulle det også være I Guds forsamling. For alt det Gud har skapt av kraft, krefter og kraft, det har også en lyd med seg. Ja, visst, du har lynet. Men hvis det ikke lynet føler seg tordenskall, ja, da det inget lyn. Da det et eller annet kortslutning på den elektriske ledningen. Men det et lyn som Gud har skapt, så føler det tordenskall. Gud vil at det lynet skal stadfestes av et tordenskall. Når du hører vinden, når du hører bølgen, så det brak og bruser. Hav og brenning bruser, sier Jesus. Jordskjelv, vulkaner, alt dette her, jeg har vært til stede. Jeg har vært til stede hvor det har vært jordskjelv og hele grunnen av skjelten og føtter på meg en gang jeg var der I Grekenland. Og det var en underlig buldrende lyd som helt forunderlig, som jeg ikke hadde hørt før, faktisk. Så sånn det at, sånn det. Hva det da med oss som troende, som har den hellige ånd? Jesus sier, dere skal få kraft I den hellige ånd kommer over dere. Og denne kraften fullstendig lydløs. Så du kan høre knappen når det faller. Men da denne kraften kom, så står det at hele Jerusalem samlet seg, for de hørte lyden av kraften. Det kom som en fremfarende veldig der. Og de strømmet sammen, hele disippelflokken, så det her. De priste Gud. De priste Jesus. De priste kongen. Noen var nok nedfor. Men når de så kongen, så forsvant de. Noen hadde kanskje temperamentsproblemer, noen de hadde ekteskapsproblemer, noen hadde økonomiske problemer, men hva problemer? Noen hadde problemer med ungene, noen hadde problemer med sjefen på jobben, og så videre. De hadde all slags problemer, men når de så kongen, så forsvant alle problemer. Og de bare priste Jesus der han kom ridende frem. Alt ble glemt da kongen kom. Sånn var det I, husker du, I Babylon? Da hang de sine harper på vidjene. Da var de stumme, de orket ikke å synge. De sa, hvordan kan vi synge på fremmed grunn? Men da kongebudet kom, synger vi, at de kunne vende om. Glad vi tok vår harpe ned, og nå synger av seg. Det noe med det, når harpen blir, når kongebudet kommer. Så hvis du sitter der I kveld, hvis du en av de som sitter ved Babylons elver, I disse Babylon- og sjøgedøtrenes kirkesamfunn, så kom det ut. Så vil du få oppleve at lovsangen kommer til deg også. Der står, vi har en sang, vet du, som vi synger, din sjeleharpe, hans stemme kan. Den bør på vidjen ei henge, men skjønne toner han kan slå an på hjertets bevende strenger. Bibelen sier, salig det folk som kjenner til jubel. Herre, I ditt åsynslys skal de vandre. Det er slik at, og vi synger Åge Samuelsen har skrevet mange av disse, hjerteharpen blir vår stemt. Det blir sang og skjønn musikk. Dans og lek for Herrens åsyn. Det gammel bibelsk sikk. Eller vi har en sang som lyder, der jubel og fryd I mitt sjel. Og alle disse sangene som du kan, hvor underbart det. Vi synger et kor som vi ofte synger når vi har stemmer og møter. Jeg vil prise min Gud også her. Men når jeg kommer til himmelen, da skal jeg prise han der. Men også her, så kan vi prise han. Pris Gud. Så, la meg nå si her I kveld til du som sitter der rundt omkring I de mange, mange hjem, at om du ikke kan prise Gud for det du så I hvert fall prise han for det han Ja. Det jo det som der å prise. Det var det de gjorde her. De priste han ikke for det de var, men for det han var. Og det skal vi gjøre. Og la meg si, om du ikke akkurat en lerke, som vi synger en av sangen til Arne Garborg, som synger og triller seg høyt mot sky. Du har ikke den evnen at du sånn en lerkesanger som kan trille deg høyt mot sky. Men om du ikke det, så vær I hvert fall en nattergal langt inn I skauen. For det David sier om natten, kommer I ditt navn I hu. Det går an å prise Gud I nattemørket.
Herren kan stemme ditt hjerte også der. Så vi leser her om dem at de lovpriste Jesus med høy røst. Det betyr at hvis du skal prise Jesus, så heis lovprisningsflagget helt til topps i flaggsanga. Ikke ha det bare sånn på halvstang, så man lurer på hva er det for slags måte å synge på. Men sett det helt til toppen av stangen. Sånn som Bibelen sier, at vi vil løfte frelsens banner høyt og prise Herren. Få det helt opp i toppen av stangen, slik at vinden får tag i det. Ja da, det var noen ord om denne palmesøndagen. Takk og lov, jeg håper du har hatt en herlig palmesøndag. Jeg håper at Jesus har kommet inn og kanskje velta noen bord, det kanskje trengtes hos deg også, å og få velta noen bord, og få ut det som skal ut, og få inn det som skal inn. Kanskje var det nødvendig å gråte litt over det, for at du kunne fordele hans glede. Og gråter du, så gråter han med deg. Og når du gleder, så gleder han seg sammen med deg. Det er jo det som er underbart. Pris Gud. Så er det altså den fjerde uka med unntakstilstander, og alle er jo opptatt, kloden rundt, milliarder av mennesker, er opptatt med en felles koronafiende. Nå har fienden bare fått ett navn, faktisk. Alle andre fiender, de får nesten operere fritt. Det er ingen som er oppmerksom på dem lenger. Men korona, den har fått hele verdens oppmerksomhet. Jeg tror kanskje navnet korona er mer kjent i verden enn navnet Jesus. Så vi hører om den og den som er smittet. Heldigvis har vi, ikke så langt jeg vet, noen i våre menigheter som er smittet, men det kunne jo skje. Man kan bli smittet der i jobben og forskjellige ting. Men når vi møter mennesker i denne tiden, som så mange syke og så mange, som vi hører om i hvert fall, så snakker vi med dem og ringer til dem og sier, hvordan står det til med deg? Hvordan står det til med deg? Jeg håper du er frisk. Håper du er frisk? Ja, det håper vi. Vi sier ikke jeg håper du er frelst, men jeg håper du er frisk. Men i salme 142 og vers 5, så sier David dette, hør meg her, han sier, der er ikke noen som spør etter min sjel. Nei. Ikke det plutselig? Har du møtt noen på gata som spør etter din sjel? Eller spør de bare etter korona? Har du det eller har du det ikke? Ikke har du det godt med Gud, men har du det godt med koronagreiene eller ikke? Det er jo det som er det merkverdige. Ingen spør etter min sjel. Men nettopp her i dag og her nå, i stua i Eskedal, så når min røst til deg på den siden av vannskillet, og på nord og syd og øst og vest, og i Sverige og på Færøyene og rundt omkring, så lyder min røst, og jeg spør deg. Jeg spør etter din sjel. Hvordan har din sjel det? For etter helsemyndighetens prognoser, og de er dyktige, det skal ingen ta fra dem, de er dyktige mennesker. De kan sitt fag, og vi gjør vel å høre på dem når det gjelder medisinsk faglige råd som de gir. De har ikke så mange råd fra Bibelen, men de har i hvert fall sine medisinske råd. Så i de nærmeste ukene så er det mange som kommer til å dø. Og om kanskje ikke det verste er her i dette landet, så rundt omkring i verden. Men her i dette landet så sender da menighetene ut, og Gud velsigner dem. De sender ut sine andaktstunder med trøsterike ord til alle mennesker som er redde for korona. Men ingen spør etter din sjel, gjør det din. Det er ikke et vekkelsesbudskap som går ut. Nei. Det er ikke en Jesus som fremstilles som gråtende over det at du ikke kjente din besøkelsestid. Nei. At du var i vekkelsesmøter, du hørte Guds ord, du ble kanskje oppdratt i et kristent hjem, du gikk på din søndagsskole, og du leste kanskje i unge år din Bibel, og du kjente til det ene, men det er altså ingen som spør hvordan står det til med din sjel. Hvorfor forkynner vi ikke i denne alvorlige tid hvor mange i vårt land skal dø? Kveles. Hvorfor spør vi ikke? Hvordan står det til med din sjel? Jeg spør her i dag. Og forkynne frelsens vei. Og frelsens vei er ikke noe kompliserte greier.
Det er ikke noe som du må bæres frem i en dåpskjole, at en prest skal helle vann over hodet på det. Jeg har ingenting, absolutt ingenting, med noe av det som står i Bibelen gjør. Det er noen gamle katolske skrøner som folket dessverre tror på enda. Det som er i Bibelen, det er veldig klart. På pinsedag, som er menighetens fødselsdag, så står den første predikanten, han som Jesus ga nøklene til å åpenbare frelsens vei. Han sier, når de spør, hva skal vi gjøre, brødre, for forkynnelsen stakk dem i hjertet? Hva skal vi gjøre, brødre? Så svarer han. Han sier ikke, ja, det får dere finne ut av selv, og så får dere se, det er mange menigheter, noen av den frelsesveien, og noen av den frelsesveien. Hvis du går der, så får du det på den måten, og der, så får du det på den. Han svarer ikke sånn. Han svarer på vegne av alle apostolisk troende kristne, like inntil år 2020. Omvend dere. Og enhver av dere. Ikke den som får det sånn, men enhver av dere. La seg døpe. På Jesu Kristi navn. Til syndens forlatelse skal du få den hellige ånds gave. For løftet hører dere til, og deres barn. Og alle dere som er langt borte, helt oppe i Norge, hvor de, alle de som er langt borte, i tid og rom, så mange som Herren vår Gud kaller til. Men Peter, kunne du ikke ha tatt det på den enkle måten, og bare sagt til folket, er det noen her som vil være med og gjenta etter meg en frelsesbønn? Så skal jeg stå her og be en frelsesbønn. Så slipper du alltid balet med å steke ned i vannet og bli søkkende gjennomløvet. Så slipper du alltid. Så slipper du alltid med å omvende deg og bekjenne dine synder. Bare be en frelsesbønn, og så videre og så videre. Men Peter forkynner den bibelske veien. Omvend deg. 180 grader tvers rundt. Det du så imot før, det ser du borti fra nå. Den veien du gikk imot før, den går du bort ifra nå. Fullstendig omvendelse. Og så går ned i vannet og blir døpt. Ja, hvordan da? Hvordan skal jeg bli døpt? Du skal selvsagt bli døpt i Jesu Kristi navn. Det er den urgamle, originale, apostoliske frelsesforkynnelse. Og det er den vi tror på og praktiserer. Pris ved Herren. Alle de andre menneskelagte snarveiene og rituelle veiene gjennom sakramentalisme, de er fremmed for Bibelen. La meg si det så sterkt jeg kan, og jeg skammer meg ikke ett øyeblikk, og der sier det pastorer og ledende eldstebrødre og lytter til meg her i kveld. Jeg sier til deg, hvorfor forkynner du noe helt annet enn det som menigheten ble født i? Og bli omvendt. Der må en omvendelse til, og så må det en dåp til. Og den dåpen er ikke tre titler på en katolsk treenighet. Denne dåpen, den skjer i navnet til han som hele guddommens fylde bor i, som heter Jesus Kristus. Det er ingen annen dåp i Bibelen. Det er den dåpen vi finner gjennom hele Bibelen. Og Jesus han svarer i Johannes, vi vet ikke veien. Vi vet ikke veien, sier de. Så sier Jesus i Johannes 14, jeg er veien og sannheten og livet. Og det er det som jeg med enkle ord har preket litt til deg om i dag, på denne palmesøndagen. Kanskje var det ikke nøyaktig den samme palmesøndagspreken som du hørte i kirka, eller på andakten, eller noe sånt, men det er i hvert fall rett ut fra Bibelen jeg preket til deg. Så kan du sjekke det selv, i fire evangelier. Jeg har ikke lagt noe til, ikke trekt noe ifra, men jeg har sagt akkurat som så, en palmesøndag, som er slik som vi finner den i skriften. Og sånn ønsker vi det skal være. Så skal jeg be til Gud for det er mennesker som er syke. Nå tenker jeg ikke bare på korona, men jeg forventer at Jesus er hos deg der du er, med din sykdom og din plage. Han som Isaiah sier, er såret og knust, gjort elendig og slått, for at vi ved hans sår skal være legedom. Halleluja. Han er hos deg nå. Ja, du ser han ikke. Nei, men han er hos deg likevel. Han er hos deg. Ja, så kan du si, hvis når Jesus hadde kommet spaserende inn i stua di, du hadde sett han. Hva ville du ha sagt til han da? Du ville sagt, Jesus, du ser hvor vondt jeg har. Du ser de smertene jeg har, plagene jeg har, du ser problemene jeg har. Du ser nervene, du ser ryggen, du ser fordøyelsen, du ser alt det som er plagesatt. Ja, men så si det til han, for han er hos deg nå. Han er akkurat ved siden av deg nå, han står der og sier, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Far, jeg ber i Jesu mektige navn. For de som lytter til og som strekker frem sin lille trosand. Heller vi må si som mannen som kom med gutten sin til Jesus. Vi må si, Herre, jeg tror.
Hjelp min vantro. Herre, takk for du ser at vi viser gjerne tro, og vi strekker oss frem imot deg. Hva du kan gjøre, halleluja. Herre, ber deg helbred syke i kveld. Frels en sjel som roper til deg. Ta imot han, en som vil omvende seg, og vise han veien til det nærmeste sted, hvor det finnes en forkynner som er bibeltro nok til å døpe han i Jesu Kristi navn. Herre, ber deg at du skal åpenbare deg på denne enkle måten, og du skal fylle ditt folk med den hellige ånd. Fylle ditt folk med den hellige ånd. Priser det for deg, og det går hver og en som har hørt til her i kveld, i dine hender, i Jesu navn. Amen. Jeg tror egentlig at vi har tid til... Kan du ta en sang til Yngve? Men før Yngve tar en sang, så er jeg litt fremodig her i kveld. Vi spør aldri etter noen gaver av noen slag, og det er bare høyst beskjedent, og i all beskjedenhet at det sier det, at hvis du ønsker, kanskje du har satt og lyttet til budskapen, og er det måned og to siden du har vært på noen møter, hatt anledning til å offre å være med, og støtte Guds verk. Så skal du støtte det der hvor du føler, men du skal ikke unnlate å være med og drive Guds verk også økonomisk. Så hvis du har tro på denne tjenesten som Gud har gitt meg, kall og tjenesten i forkynnelse, i det å hjelpe andre mennesker som trenger hjelp, og fremfor alt i misjonsarbeidet som vokser og vokser der ute i Afrika, så kan du eventuelt vipse penger til min telefon, sånn som det er på vips, og det er 917-915-41. Hørte du det? 917-915-41. Vil du være med og støtte denne tjenesten? Jeg har bedt til Gud for deg, og kommer til å fortsette å gjøre det. Har du noen ting som du ønsker å dele med meg? Ønsker du å få nærmere rede på frelsens vei? Er det noen spørsmål i forbindelse med det jeg har betalt eller noe annet, så ring det telefonnummeret sa. 917-915-41. Gud velsigne. Ok, Yngve, syng en sang for oss. Yes.